heter Caroline. Jeg jobber på avdelingen B med Molde sykehus. Det er utrolig lærerikt og kan være veldig utfordrende, men veldig kjekt. Det synes jeg er positivt, jeg får lov å jobbe med mennesker, den tilnærmelsen vi får med pasientene. For vi kommer nærmere pasienten når det gjelder stell. Vi kan avløse sykepleiere som kan gå og gjøre en lege sitt. Og får nærmere kontakt og kan dille og dalle litt med de som sier i Stavanger. Gjør det lille ekstra. Jeg bodde her i 1,5 år. Jeg trives ekstremt godt. Her er det veldig kjekke kollegaer. Godt arbeidsmiljø her. Vi har det fint. Det er lærerikt. Vil du anbefale andre å gå som yrkesvei? Absolutt. Vi trenger flere helsefagarbeidere.